Her har vi den. Hei, hei, Henrik. Hyggelig, Sondre. Hei, så trivelig. Jeg tar sjansen på å gå inn, Sondre. Det er bra. Men du, vi får jo bare ta det med en gang. Jeg har skjønt at det er ikke bare deg som er involvert i på en måte dette prosjekt Stavhopper, Sondre Guttormsen. Nei, det er et helt familieprosjekt, det her. Familien Guttormsen er rett og slett gjennomsyret av stavsprang. I tillegg til Sondre holder lillesøster Sara og lillebror Simen på, og det var nok ikke lenge før yngstemann Sebastian er i full gang også. Hele gjengen trenes av pappa Atle. Mamma Kristin har også trenerutdannelse og er en viktig brikke for å få team Guttormsen til å gå rundt. Sondre startet tidlig med friidrett, og det viste seg allerede fra barnsben av at stavsprang var en av favorittøvelsene. Det foreløpige høydepunktet kom i 2019, da han satte norgesrekord med et hopp på 5,80, og med det kvalifiserte seg til OL i Tokyo. Her ser jeg, altså, det er veldig rart som en sånn hageleke dette her, men en svingstang. Ja, det må man ha i hagen, må det ikke det? Selvfølgelig. Det er i stedet for huske, så har vi litt turnapparater i hagen. Ja, skjønner at det er en idrettsfamilie da, vet du. Ja. Men hva er det du gjør her da? I stedet for sånne generell styrketrening, så er det veldig stavspesifikt da, selv om okay. Det er en turnøvelse. Men kan du vise noe nå, eller er det sånn at burde du helst varme opp? Ja, det går fint. Så man kan jo gjøre vanlige sånne enkle sånne. Ja. Det er mest sånn core og litt overkropp. Ja. Ja. Så kan man gjøre litt mer stavspesifikt og henge sånn, og så svinge opp sånn. Ja, for der har du litt av bevegelsen over lista. Det går jo for å være noe av det vanskeligste man kan gjøre. Ja, jeg tror det er når vi lager sånne rankinger på vanskeligste idretter, så er det ganske høyt oppe. Av friidrettsøvelsene er det, går liksom, det er teknisk vanskeligste. Ja. Når man, altså, for jeg tror at du har ikke én stav. Neida, vi har samlet gjennom årene da. Samlet kanskje 100 staver nesten. Hvor har man 100 staver? Ja, vi har de i garasjen da. Skal vi gå til stille? Ja. Her, det tyter jo ut. Ja. Men har kontroll på hvor mange, eller? Jeg tror det er 130 jeg siste jeg sover. Ja, hvor mye koster en stav? Mellom 2 og 8000 per stav. Men jeg har litt kontakter, så jeg har ikke betalt 8. Jeg har vel kjøpt så mange, så jeg regner som leverandør. Ja, det var nettopp. Jeg pleier å fleipe meg at det er pensjonen min, men jeg er litt redd for at... Ikke så lett oppsettelig, kanskje. Hvorfor har du så mange? Altså, fordi alle staver, de er jo... Kanskje kommer mer inn på det, men det er jo lengden. Og så er det hvor myke og stive de er. Dette er de du bruker? Ja, så denne er 5 meter, da. Men har man lov til å ha dem lenger? Eller er det maks lengde? Ja, det er lov så lang du vil. Du kan det? Ja, men jo lenger, jo vanskeligere. Burde jeg ha noe som er veldig stivt eller veldig ordentlig fleksibelt for å få litt sånn en... Når man begynner, så begynner man med stiv stav, for det er rett og slett lettere å kontrollere. Det som slår meg, det er jo en upraktisk idrett å drive med, sånn reisemessig, dette her. Ja, det er derfor vi har valgt å bosette oss rett ved banen. Ja, men så flott. Men dette må jo være et kjent syn her i Ski, at familien Guttormsen kommer og går med stavene bort for å hoppe. De synes nok det er litt rart, men... Det er det man blir vant til nå, tenker jeg. Ja. Stavhopp. Man begynner jo ikke rett på stavhopp, Sondre. Neida. I friidrett så føler jeg at man alltid begynner med alt. Ja, du melder deg liksom på friidrettstrening. Ja. Og så... Da er det løp, hopp og kanskje stavhopp etter hvert og sånt nå. Ja. Men hvis du ikke skulle valgt å begynne med stavhopp av friidrettøvelsene, hva tror du ville blitt da? Det hadde nok blitt hekk, tror jeg. Hekk? Ja. Men når var det du valgte liksom, nå går jeg 100% for stav da? Det var jo litt snakk om sånn mannkampen... En periode også, når jeg var liksom veldig allsidig. Ja, for det er jo en del av tikampen. Altså... Ja, og det, jeg var liksom best i stav, hekk, spyd og høyde. Ja. Som alle liksom er veldig tekniske øvelser i mannkamp, da. Men jeg har begynt å bli sånn ganske god i sånn 15-16 års alderen. Da var det mer og mer på at jeg skulle bli stavhopper, og så kunne jeg heller drive med de andre tingene for moros skyld. Ja, men er du med i NM i noe annet nå? Ja, jeg var med NM i hekk i fjor, og ble nummer 2. I senere dem? Ja. Altså, fordi stavhopp for meg, som jeg er litt oppe i året, og det er jo en mann egentlig, det er Sergej Bubka. Ja, men han var jo forbildet mitt også. Ja, han var det. Ja, eller er det fortsatt. Stavsprang har stått på det olympiske programmet fra starten i 1896, og i Paris-lekene i 1900 stakk jagge meg Oslo-gutten Carl Albert Andersen av med en tredjeplass med topp på 3,30. Bare så synd at det den gang kun var medaljer til første og annen plass. På 80- og 90-tallet handlet stavsprang stort sett om én mann.
Sergej Bubka, som representerte Sovjet og senere Ukraina. Bubka satte til sammen utrolige 35 verdensrekorder og ble verdensmester 6 ganger på rad. Og i Seoul i 1988 fikk han sitt eneste OL-guld. Kjæringa med OL-staven så vi første gang i Sydney i 2000, da amerikanske Stacy Dragila ble den historiske første vinneren. Senere dominerte russiske Jelena Isinbayeva og tok blant annet gull både i Aten 2004 og Beijing 2008.